Hvis, det, hvis jeg sammenligner det du gjør på ski da, med det du gjør på rulleski I dag, så synes jeg det en veldig stor forskjell da, på de tekniske løsningene. Så ser jeg her nå, når du ferdig med frasparket, så kommer foten da på høyre siden, den venstre siden, og pendler opp. Og samtidig som du pendler opp, så går du opp på standbeinet ditt. Det sånn. Og det betyr at den treghet som I det løftet der, sånn, løfter deg opp på frisiden. Altså, eller på den standbeinsiden. Altså den foten går opp samtidig som du løfter opp der sånn. Mens hvis du ser på motsatt side, så I det du ferdig liksom med frasparket her sånn, så har du da på en måte kneet som kommer fram der sånn. Og når foten går opp, så går den egentlig ikke opp, den bare strekkes ut, og så stoppes den I den posisjonen der da. Og så ser du når du Når du da tar foten fram igjen, så går du opp på stamfoten, og det betyr at det lårmuskulaturen som løfter deg opp. Og du ser også at du kommer ikke ordentlig opp på stambeinet. Så det en veldig stor forskjell liksom, på måten å løse det på. Her kommer kneet først, og du får på en måte en sånn kraft til å gå den veien, mens her flytter du deg over med hofta, og du får da en veldig god posisjon inn I det neste taket da. Du ser her sånn, mens på rulleski I dag, så du på en måte aldri ordentlig oppe, og du på en måte blir jobbende med et for sent fraspark da. Og det kan du se på her, hvis vi legger på linjer sånn, for eksempel, så ser du at når du sparker fra nå, så synker du, og så begynner du å stige. Mens hvis vi tar deg på ski, så ser du at altså alltid skal da akkurat I beina passere vann, det skal være laveste punktet. Og med en gang du nå flytter deg gjennom frasparket, så stiger du. Tvert så går du opp her. Og det betyr at du har da timet frasparket rett, mens på motsatt side, hvis du ser på høyre side, så går du ned, og så stiger du. Og det et sent fraspark. Så vi kan også se på overkroppen din. Hvis vi ser først på høyre siden, I det som staven kommer ned I, så senker du overkroppen på staven. Så det kommer ned, der senker du deg, og du får den der krummingen av ryggen, og som gjør at du da på en måte får spent opp ryggmuskulaturen og setemuskulaturen, og alt det med i frasparket ditt. Mens hvis du ser på motsatt side, så det nærmest motsatt, at I det du går på her sånn, så det svai I ryggen. Og det betyr at det kun lårmuskulaturen som med å sparke fra her sånn. Og du ser at når du da på en måte går på staven, så det ingen bevegelse I overkroppen, helt statisk. Og du får da en overstrekking som gjør at kraften da går I taket. Den går liksom opp. Mens på andre siden sånn, så får du kraften med deg. Og det helt tydelig når du ser hvordan du setter fram kneet. Her sånn, at det ikke et løft I frasparket, det kraften blir liksom trøkket gjennom hofta di og I været, og så synker du ned på den I stedet for at du stiger sånn som du gjør på andre sider. Så frasparket skal tjene flere funksjoner, nemlig bringe deg fremover, men det skal holde deg oppreist. Så med en gang frasparket, se på venstre sida, så med en gang frasparket gjennomført, så pendler foten opp, og herifra, så går da hofta fremover og over stambeinet, og foten fortsetter å pendle opp bak. Og det en kjempeposisjon. Mens på andre siden så du nede, sittende, og har ikke en bra posisjon. Så her det litt å gjøre, og du kan godt si at det på rulleski og så videre, men ser de beste videoene fra I fjor, så greide du å gjøre dette her på rulleski også. Det ikke noe vi ikke kan få til.